Samson ble født 15. september 1940 og kom fra Egersund i Rogaland. Samson startet sin karriere i 1961 under et stemning sammes, og siden den gang levde han i 22 år av artistopptredene rundt om i landet. Sånn, så er det. Vær så god. Han slet av store hampetau. 1, 2, 2,5, 3. Det er fint. 600 kilo. Og som fakir lå han på spikermatter og knust glass. Den er ganske kvass. Kjenn på den. Den kvass? Ja, den kvass. Fint, ja. Jeg skal ha mann til å stå på brystet mitt her. Du kan stå på meg mens jeg ligger på spikermatter. Samson startet sin eget helsestudio i Stavanger i 1962, og der fikk den naturlige spegutten en kjempeutvikling. Prøv å stoppe meg nå. Ja, det er bra. Det er vekk. Åh, fy faen. Oi. Det satt godt i kinnet. Det kan vi faktisk av og til, ja. Når jeg ligger på glasset, da må jeg være dobbelt så sterk som jeg normalt. Det blir jeg spiser rømme. Det er surt og godt. Det er deilig. Best jeg får. Jeg skal vise litt grann trening, hvordan man trener seg opp for å bli sterk, for å holde seg i form. For de som er interessert, i stedet for å sitte og se på det jævla TV hver kveld, så la TV og gå ut i kjelleren og trene, og bli sterke alle sammen. Ikke sitte hjemme og drikke kaffe, og røyk og lot. Nei, ned i kjelleren og trene, gutter. Kvinner og menn i hele landet. Bli sterk som Samson, dobbelt så sterk. Drikk vatten og ikke kaffe. Sånn skal du trene, med fjære. Da får du armer som 50 centimeter arm som ingenting. Men det er ikke det som er poenget. Poenget er at man kan bli sterk og holde seg i form. Høyre arm. Så tar vi venstre arm. Samson. Mann av gummi og stål. Samson. Egentlig Jon Harry Hasselqvist. Du har vist oss et show her, så få gjør deg etter. Er det så at du ønsker å være den beste når det gjelder det å vise styrke og det å være fakir? Ikke det beste, jeg var meg selv. Du må vel trene mye for å holde formen? En halvtime hver dag, cirka. Er det noen som har utfordret deg? Det er mange, det er nesten hver dag som skjer det. Hva skjer da? Jeg må ta imot utfordring selvfølgelig. I Halshallen er det 5 mann som utfordrer meg på søndag. I høyt markløft, jeg skal forsøke å løfte 420 kilo eller 400 kilo i høyt markløft. Og skal bøye jernstenger og slå i spik med hånd og sånne ting, vet du. Mm-hmm. Puh, ja, sterkt spør du meg. Samson, han har også sin egen måte å bygge seg opp på, og sine klare meninger om livet. Samson, mann av gummi og stål, også kalt for stålmannen. Som det forstår, så snakker jeg kun med meg selv. Men det er ingenting. Jeg er så vant til det. Det må jeg av og til for å hisse meg opp. Så trener man sånn, da. Ja, det er ganske lett. Eller sagt, hvis man vil, sånn. Er det sånn? Triceps press den veien. Kan man trene hjemme i kjelleren, så ingen ser det. Uten speil. Kaldt skal det være. Helst 10 grader skal det være. Og så drikk mye vatten, 2 liter om dagen. Det er mitt budskap til folk, i stedet for det forbannede kaffe som alle sitter og drikker på.
Det holder ikke der tull lenger. Det var slutt. Og slutt å kjøre bil. Slutt å gjøre jævelskap i verden. Akkurat jeg skulle hit til studiet da, så var det så mye biler så vidt jeg kom fram. Kan begynne å sykle og gå. Det er mye bedre i stedet for å kjøre bil hver jævla dag. Alle veien. Sånn. Slutt med olje i Nordsjøen for eksempel. For fest hele verden. For vårt regjering og storting. Bort med skatt. Bort med alt problemet. Jeg sier det mens jeg trener for jeg slipper så noen spør meg. Senere hvorfor jeg sa det. Ta venstre arm litt grann til. Slutt med krig, slutt med elendighet. Det er folk i Afrika for pengene våre som vi har så mye av. Så vi kan få mat i år. Vi må tilbake til den tiden for 5000, for 2000 år siden, den gang Jesus gikk på jorden og hadde det vondt. Han led for oss. Er det klare det, folkens? Jesus, vår beste venn, som vi korsfester på og hengte på Golgata. En dag så kommer dommedag, kommer Jesus tilbake. Og Gud vil ta og si noe som han har sett mage til. Og så tenk på hva jeg har sagt. Ikke glem noen ting. Skriv opp i bok. Husk Samson har sagt det. Jeg lyger aldri, jeg snakker kun sant. Tro på Samson, men tro mest på Gud. Det er ingen Gud, det er ingen Jesus, det er bare Samson. Eller John Harry Hasekrist. Følger jeg av sønnen.